Hei, Isa her. I dag skal jeg snakke om Venus-energien og hvorfor det er så utrolig fantastisk verktøy å bruke for å oppnå alle målene dine, og da mener jeg alle målene dine. Jeg skal ha et foredrag 19. juli live, som du kan melde deg på hvis du vil. Og hvis du ser den her etter 19. juli eller ikke kan være med da, så kan du se opptak uansett, så legg påmeldingsknapp under her. Men aller først, la oss snakke om målene dine. Hvis du ikke kjenner til meg, så skal jeg bare veldig kort nevne at jeg jobber i motsatt rekkefølge av det som er vanlig. Vi våkner jo vanlig opp med noen tanker, vi har noen automatiske tanker, negative eller positive, og går inn i noen følelser, tar noen automatiske action-tiltak og manifesterer det livet som vi har i dag. Det er bare sånn det er. Og nettopp derfor er det så vanskelig, fordi at vi består av de gamle tankene våre, mens jeg jobber i motsatt rekkefølge med Maer-metoden, som starter i manifestering, så går i action, så i passer på energifeltet ditt og utfører noen ritualer som du skaper til noen daglige ritualer, som gjør at du rett og slett bytter ut tankene og følelsene dine. En fantastisk metode. Men akkurat nå, la oss fokusere på Venus-energien og hvordan du kan bruke Maer-metoden ved å oppnå det du ønsker deg, og spesielt med å være i Venus-energien, det verktøyet der. Du står her, ikke sant? Og du har kanskje noen små mål, store mål, månemål, Venus-mål, skal forklare dem målene veldig snart. Men aller først, du bestemmer deg kanskje først for å få til noe lite, ikke sant? Det er jo lurt å ta noen små steg først. Så du hopper opp her og begynner med å jobbe med noen små mål, men så har du noen gamle tanker og følelser som gjør at du kanskje detter ned igjen, enten i der du var, eller enda lenger i fortiden din, din gamle story med gamle tanker, frykt, prokrastinering, unnskyldninger, synes synd på deg selv, kanskje ikke tror du er god nok, alt det her kreppet som vi ikke har bruk for. Og det er naturlig, så vi begynner å vibrere her, og så går vi opp igjen, og så går det en stund, og så er det ned igjen, sant? Noen som har kjent på den, si ja hvis du kjenner til det, ikke sant? Ok, så vi vibrerer sånn, eller vibrerer, går lenger ned. Men hvis du setter Venusmål og månemål, så klarer du å vibrere mye høyere opp. La meg forklare. Når du går mot målene dine, så er det selvfølgelig ikke. Hvis du ser for deg en sånn stripe sånn oppover, sant? Sånn, så vet vi at den går jo ikke sånn rett, det gjør den ikke, men du skal på en måte ha den tråden sånn at du holder deg der. Og så blir det selvfølgelig litt sånn ute her og styr og kanskje der og der, og vi går noen runder her, og så er vi tilbake igjen, og så der, og så plutselig så oppnår vi målene. Men hvis du ser for deg noen små mål, ikke sant, som du ønsker å oppnå, i kjærlighet, helse, jobb og penger, sett deg de målene der, og så jobbe ut fra manifesteringen. Se for deg det, føl at du allerede har oppnådd det, leve som om det allerede har skjedd, vær i det energifeltet. Og så sett deg et stort mål i hver av de alle fire store, og så jobbe ut fra manifesteringen, pushe deg selv til å ta action, og kjenne på godfølelsen når du tar action, være i det rette energifeltet. Og så har vi månemålene som er, du kan si det store målet er 10% av månemålet, så shoot for the moon, even if you miss, you land among the stars. Månemålet er et kjempestort mål. Men hva er Venusmålet? Jo, Venusmålet er faktisk det som gjør at du kommer til å oppnå månemålet ditt. Altså amazing. 90%, 100% mer enn det store målet ditt. Og hva er Venusmålet, kjære deg? Jo, Venusmål er det målet som du aldri før har tenkt på. Det er så amazing at det har så stor wow-faktor at du må sette deg i meditasjon, og du må bare se for deg noe sinnssykt stort. Altså, vi snakker endre verden. Vi snakker hvor det får enormt ringvirkning i det som du gjør. Her er noen mennesker som ønsker å endre verden, og det er de menneskene også ønsker å ta tak i. Og hvis du tenker at, ja, men jeg vet at jeg ønsker å endre verden, eller hvis du tenker at, nei, jeg skal ikke ha så store greier, så hvis du utfører noen endringer, kanskje har du møtt veggen, gått i kjelleren, vært på en smell, og så hentet deg opp igjen. Vet du hva?
Når du da har klart å finne en metode for å hente deg opp igjen, da har du noe som kan endre verden. Du har noe amazing. Så mange tror at nei, jeg skal ikke endre verden. Jo, det er langt flere som skal være med på det enn det vi faktisk har tatt inn i vår bevissthet. Så Venusmålet, det er noe stort, amazing stort, som kan hjelpe enormt mange mennesker når du bare tør å ta det inn til hjertet ditt og si at vet du hva, jeg har faktisk et Venusmål. Og det digge er at Venusmålet er jo sant mye, mye større enn deg selv. Men når du jobber mot Venusmålet, når du sikter mot det hele tiden, så vil du også oppnå månemålet, selvfølgelig også det store målet og de små målene. De blir nesten en selvfølge å oppnå. Kan du se det for deg? At når du står her og har et blikk som går inn på Venusmål, sant? Du sikter mot Venusmålet, da vil du selvfølgelig havne innom de små målene, du vil havne innom de store målene, og du vil havne innom månemålet. Det som er amazing stort for deg. Hvordan lever du inn i Venusmålet? Jo, du må faktisk leve i energien her, fordi universet leverer der du er. Så hvor er det du oppholder deg? Det meste parten av døgnet, er det sånn at du oppholder deg i den gamle storyen din, eller i nuet? Ja, du skal faktisk oppleve å være i nuet, sant? Være til stede akkurat der du er. Og det digge er med Venus-energien. Hvis du kan være til stede i energien, i livet som du har i dag, og være takknemlig og se på det som et stort liv, og samtidig så skal du teppe inn på de her målene, og samtidig være inne i Venus-energien. Det er som om du bare i løpet av ett sekund bare flyr av gårde, og er inne i Venus-energien, og lever her. Og det som skjer inne i Venus-energien er amazing stort. Det er tid eksisterer ikke, du lever helt uten tid, du lever i kjærlighet, du får alt du ønsker deg, og de du er glad i får det de ønsker seg. Du lever i en sånn fantastisk flyt, og du vibrerer i en rask vibrasjon her. Jeg ønsker å invitere deg med på et online foredrag som snakker om Venus-energien, fordi at det krever litt mer enn et par minutter. Dette er en egen måte å leve på, men som er helt fantastisk. Jeg skal gi deg noen verktøy, noen teknikker, noen metoder som viser deg hvordan du kan leve i Venus-energien. Det er bare så fantastisk. Jeg må bare le, fordi at det er en ny måte å leve på, og den er ikke for alle, nei. Den er ikke for deg som tenker at nei, jeg har ikke lyst til å få noe til, jeg er nå helt superfornøyd her jeg er, jeg har ikke noe mål, jeg har ikke noe mer jeg har lyst til å utføre, jeg har overflod i alle de fire store, jeg har overflod i kjærlighet, helse, jobb og penger, jeg trenger ikke noe mer, så er ikke dette foredraget for deg, men for deg som tenker at, vet du, wow, jeg har så lyst til å oppnå noe mer, jeg har lyst til å oppnå noe mer samtidig, som jeg ønsker meg roen. Jeg har ikke lyst til å stresse etter målene. Hvis du er en som ikke har lyst til å stresse, men som har lyst til bare hver eneste dag gå mot målene dine med is, kaller det, med ro, med balanse, med ro i sjela di. Det er det som er Venus-energien, det der du flyter av gårde, hvor utfordringer faktisk er gøy. Jo større utfordringer du har, jo diggere er de. Så hvis du har lyst til å være med, hvis du synes det her høres spennende ut, så bare ha tillit og meld deg på foredrag. Kan du ikke være med på direkten, så kan du se opptaket og møte masse andre amazing mennesker som også ønsker å jobbe med Venus-energien. Jeg håper at jeg ser deg. Jeg ønsker deg en amazing, fantastisk dag. Jeg håper at dette var nyttig for deg, sånn at du ser at du ønsker å sette deg noen store mål i livet ditt for hva vi har å vente på. Plutselig så er livet over. Plutselig så er tida i dette livet over. Plutselig så kan vi ha tatt med drømmene våre i grava. Og det ønsker jeg ikke for noen. Jeg ønsker at vi skal utvikle menneskeheten. Jeg ønsker at vi er mange som skal leve i det nye energifeltet, sånn at vi kan skape nye, fantastiske samfunn. Og hvis du kjenner at dette trigger deg, så bli med på foredrag. Hjertelig velkommen. Mitt navn er Isa, og jeg håper at dette inspirerte.